Og I det ferie at byrja på 6. kapittel i Johannes evangelion. Det kommer til 6. kapittel. Og i hessen kapittelen leser vi om tvei rettelig velkjent under som Jesus gjør det. Og de bei underne til var at han mette i 5.000 menn omframt kvinner og bøtten, og at han gikk av vattnen. Annars det en rettelig lengre kapittel, jeg hadde den langste, og Johannes evangeliet, han 1,5 vers, og i det ferie at tåsa om de første 21, og så som om Hesebei undrene, som jeg har nevnt, og resten av kapittelen så vi kan säga en tala och en samtala bei vi jøder och vi sina lærersvenner som Jesus heier. Och därför har det kom att till. Men och det om Hesebei undrene och hade här fyra undre som Jesus gjorde att han mätta i 5.000 menn omfram kvinnor och böten vi 5 brejon och 2 fiskon. Det ett helt omätliga störst under som han gjorde händan där kan man säga som var äckla vuffent och som var öliga välkänt vid att det var såna folk till stegar. Och det ständer så i skriften att det var 5.000 män omfram kvinnor och barn ständ i evangelion. Ja, så vidare så helt visst hur såna folk var här till stegar, men det var allra helst lukka nekva kvinner kanskje mer, og de 8 nekva bøten, det kan ha vært bei 15, 20 og kanskje 25.000 folk som har vært til stier hentan dagen til dette her hente, som så det her, og som var en pastor av det, og som var egna vittner til det som får fram. Det er kanskje ångan tog med en Jesus tjekker nere, hevda allra helst ångan være så nekve folk og egna vittner til og så har slukt under som det her. Det her mettingar undre som det som vi kallar det endurgivet i öllum 4 evangelien og det rundt over det øyneste av undron Jesus omframt det undre at han røyste seg sjølvan opp fra hinnom deg som skriva i öllum 4 evangelien og i det ferie at endurgeva sinter ur öllon taimon 4 frasaknon og stitcha det sinter saman tog hava seg det sama hendingen så skriva alle evangelistaner på emiska måta om det her undre og det kan være rettelig åhaverst øysene hitje etter tog men ferdig nå først at lesa 4 til første versene i Johannes 6, og her stender så løs. Etter hetta får Jesus iver Galilea-vatn, Tiberias-vatn. Nekk folk fyllte i honom, tog de så tekjene og han gjør det av henne sjuko. Men Jesus får nian av fjallet, og settes her ved lærersveien synen. Postjener, høgt og jødene, var nær. Her stender så i hessen her første versenen, Etter hetta får Jesus iver Galilea-vatn, Tiberias-vatn, stend så øysene. Og til det stender her etter hetta, så skulle vi legge merkes at det stender nekra ferier i Johannes evangelium. Det stender mitt anna i kapitlet om fram ondan, og i 5. kapitlet, og det stender øysene i sakta, og det stender øysene i kjenta, alle trodde kapitlene byrja så etter hettar. Vi vet ikke hvor så langt tog var gingen og i midten av disse kapitlene men 5. kapittel som sånn, på framme 4, han sier okkom fra at Jesus var i Jerusalem, og det var da han gjør det hin mannen som 28 år, fruskan, og her stendte det at her var en høgt i jødene. Vi vet ikke hva det var for en høgt i, men onker helt av postur, og de fleste halde det var aller helst det som vi kallar for leivsela högtøyen. Om det var postur, så leser vi det i de 4 versene som langt har lise, og i hessen kapitlen er posturnar, høgt og jødene var nær, så
skulle det være så var det et halvt år ikke fra undan, men de fleste halvt det kanskje det være et halvt år at han har 5. kapittel, at 6. kapittel til som stender i hånden hender, tog jeg løs alle høgtøyen være her om i oktober måned, og pøsjoner i april måned. Så at det var ikke noe tog, og således Johannes, han veler seg nekrar hendingar på seg, og skriver ikke øyelig nekvar hendingar, men nekrar, men han viser samstundes så at Jesus gjør det ometelige gjør det øyelig nekvar med han var her nere i hjørne, og hvis han skulle skriva alt, så hadde ikke Roma, at den bøken som da hadde vi skriver, som han skriver i de sørste versene og i evangelien. Men her stender så til, i første verset, at han får over Galilea-vatn, Tiberias-vatn. Galilea-vatn, Tiberias-vatn. Ja, hetta vatnet, det faktisk 3 navn. Det som vi kanskje kjenner best, det Genesarets-vatn. Galilea-vatn, atler tan landspastren her som vatnet vi kallar for Galilea. Så det var naturligt å kalle det til. Genesaret, det et sånt landøkje og en utenring av vattnet, og jeg ser det frukta godt landområde. Og så det her navnet som bare Johannes brukar, Tiberias-vatten, som man også kallar det. Tiberias-vatten, det ble kallet sin 17. Det fikk til navnet sin 17. Og det etter to i byen som ligger av vesterskyene av vattnet, som øyter Tiberias, og var bygd her omlai 26 etter Kristi føying, og fikk navnet etter to romverska kaisaren Tiberius. Men her var så Jesus, han får iver vattnet, han var helst vestanfyre, og så får Esterom, og det var helt her nåre av vattnet at det her hendte. Og Lukas sier således om det her, om så som hendingene, at det får til boi som heter Bethsaida, som la estanfyre Jordan her norre. Til å fortelle Lukas okon. Og så kunne vi spørre hvert var årsøkken til at det får av sted hentan dagen. Jo, til å få vidt øyne, det stender i omkring av hinn evangelium, og i Matteus 14 og vers 13, her stender det her. Ta Jesus hørte til, får han i båt, borster heiane til øyested fyrir seg sjølvan, men ta i følge fikk hette at høyra, for å ta til gongo at han av honom ur bygden. Hva var det som Jesus sier hørst, som var årsøkken til at han fører sted, heian som han var, og her som han fører? Jo, det som han er hørst, det var det, og så stender bant fram undan og i Matteus evangelien, og eisen omkring av hinn evangelien, at Johannes døypare var holdshøgtur, og til heien og anvirskan av Jesus, og så var det øysen til at han langt visste til at det øysen lov hånden etter løyven, som vi da sier, og så gjør han det her, og vi så ikke årsøkken her, at han visste til at det var ikke nå at han skulle dødja, tog med hans her var ikke kommet enn, som man sier selv, flere ferier. Så fører der, og så leser vi i vers 2, at Nek folk fyllte i honom, til det så tekene, og han gjør det, og han sjuko. Nek folk fyllte i honom. Så stod sier Johannes da, og hinner evangelistene greier sin til Møyra fra oss nere. Jeg kan lese også vers fra hinnon evangelien, det sender Marskos, evangeliet kapittel 33 og 34, så leis. Om hesa soma hendt ikke da, men folk sa tar færre av sted, og mange kjente tar, og så streima av de saman her til gongu ur öllum bygdunum og kom fyrr enn tøyr. Ta han tog kom på land, så han nekk folk, og hon tykte hjertelig sint ut av mun, tog det var som seier, og i ongan hyra hever, og han får a læra teg nekk. Og Matteus sier det på hendamatan, og i kapittel 14 og vers 14, ta han kom på land, så han tog nekk folk her, og hon tykte hjertelig sint ut av mun, og han grøtte teg av tøymon som sjukvåre. Lett meg også takke Lukas, som også grøy fra oss i hendingene. Han sier det så løs, i Lukas 9 og vers 11. Men ta i følge fikk det av vita, før det at nå av honom, og han tog mot tøymon og tala i vitt deg om rujtje gods, og grøtte teg som tørveie halsobød.
Og det her egentlig hovedvekkende og spennende å lese, kan man si på en måte, at de så, alle som folkene, de så hentet båten som fører iver om vattnet, de visste til at Jesus var i noen, og så fører de at han av båten, og de så han ut i vattnet, de gikk tvørster om vattnet etter strandene, og kom før enn tar, de var skundet seg nek, det var så folkene, og var det her til det kom. Og her skjøtja vi så hentet han her mannen som heier så ometelige omsorgen for menneskene, og hentet stora karløyga til hese her menneskene. Så vi løser jo til at Matteus sier at hun tykte hjertelig sint ut av munnen, han får lære til en egg, sier Marskos, Matteus sier, og han grødde til av tøymon som sjuk var, Lukas sier at han taler til tørra, eller taler vidt deg om rydgods, og grødde deg som tørva i halsebød. Så han var glad for å sitte deg, høyest til at han var færen i her, og kanskje hei stora sorg. Han var et menneske, han hoksa om Johannes som just var blitt halsøkter. Han hoksa om at han lov hon alle tøyen etter løyven, og kjente seg som et menneske trångt han, men samtidig var han god og visste hva skulle hente. Dette her det som vi kunne tale om Jesus om. Men så leser vi det her, og i hessen her versen, det vil si vers 2, Johannes 6, at de fylte at han av honom hvor gjør de det? Johannes sier det på hendamaten, tog de så og tekjene, og han gjør det av henne sjuko. De fylte oss ved Jesus, de fører at han av Jesus, hvor det var en årsøk, som Johannes skriver det, og det var tog at de så og de tekjene som han gjør det. Det helt ut av å være spennende ved hessen her Jesus. Og de var kanskje glad for oss nett her. Bare de finnes sånn likamlige tørv nøkte igjen, så var de glad. Og Johannes halde fortelle dere jøkken heter, at hese menneskene gosses var øyland mange av dem, de hadde ikke de røtte motivene, de ville bare få sånn egna tørv nøkte igjen, og så var det alt leie. Og så i kapitlet så vi just det, at vi færre så det, da vi tar som det, at det var just det som hendte, at de mange av dem, de han begynte å tale om det, tale til det ut fra årene, og grøyte dem fra alvaren og uttog at ble frelst og tryggvande, ta rundt og øylanegg av sted fra honom. Det mange som kanskje vilja fylke Jesus, høyre til at de kunne få, det som de kunne få fra honom, få gå og halse, få rydgjødømme, få, og vi kan si at så løs det ikke noe skøftetøy, og det kan være en ærlig tråd til åkken her, men det kanskje kommer til at som Jesus taler om nekvastene, om at jeg nokta seg sjølven, at teka opp krossen og fylke honom, enn ta som man sier, ångsane er færa fra fjær og mauer, og alt det som man øyer. Vi kunne også huske om henne ryka onklingen, som en av henne kom til Jesus, og som Jesus sier igjen, til han spurte hva han skulle gjøre for jeg kunne fylke honom. Selv alt som du øyer, og kom så og fylke mer, at ta føren av sted. Og ta det så eisen vil tale om at omvenda seg, at gråta i sina synd, at ei mykja seg for gode, at være gode løyen, at djeva lyset til hansara og leta Guds vilja sleppa at være i løy ved okkara. Ta vera kanskje fjøldenar, ikkje så ståra som der var hendan dagen. Men Jesus han byr okkon om å komme til syn og være etterfylkjarar søgner. Og det var det øysene, de som var, og det det øysene framveis i det sjølvande. Men så leser vi i 3 versen her, at Jesus får nyan av fjallet, og settes her ved lærersvøgnen søgnen. Og dette var øysene tog at han ville heva
ett kvildarsted. Han ville kvila seg. Marskos sier det så grøtt. Jeg kan lukka lesa til det sender i Marskos 6, 31 og 32, at ta sier Jesus vittar, kom og vimmar, bostur til øyested, her vi få være ansamatler, og kvile tikkun av sintur. Så her var så mange og kom og fører, at jeg fikk ikke mye som stunder å eta. Så fører det sted vi baten til øyested for seg sjølver. Jeg har alltid hatt det øyla talande, og Jesus har øyla nekva gjerra, og det har vid øysene, alle mennesker har nekva gjerra, det har øyla nek tå som det, og at vi har kanskje så nekva gjerra, vi får ikke en gang stunder til eta, og så framveis. Men hva lærte Jesus okkur hentan dagen? Jo, det var hettar at færra og i kvirrena, at her var en stilla stund saman vi honom, at kvila seg, at seta seg nyer, og bæra vera saman vi honom. Det var det som Jesus yngste hentan dagen, og det øysen det som Jesus yngster for liv okkara, at vi skulle seta han fremst i liv okkara, seta kon nyer a lusta etter honom, og utfra tøy det at vi kunne få styrke og kraft til det som vi skulle gjøre. Han får nyan av fjallet, vi tar imot, og dette var Estan for Betsaida. Her var det fjallet lente, og her er det tar kjent og gålan hedjaner, som vi tar en om i det, så tar helst her som det var det. Så leser vi i vers 4 og 5, det som vi leser det om at det tar postene høyt i jødene var nær, ta Jesus nå litt opp eiesøyne og sa at nekk folk kom til hans herre, sier han ved Filip, hver skulle vi kjøpe brei, så hest kunne få at eta. Ta Jesus litt opp eiesøyne. Det var ikke til at han ble så øyelig av bildsene av knapplige og sånn, eller følgene. Han visste jo om det, og han var heller ikke kvarske arkor, eller fyrsten, eller neka, av alle som følgene som kom, og sier ikke, nå skulle de akkurat heva mer enn a stytla sånn som var lærersvenn, og så kommer alt det følge. Nei, som vi langt har sett, og som jeg har nevnt langt, så heian heter Eima, omsorganar fotla hjärsta, som tog imot i hese menneskene. Matteus, han grødde teg av tøymon som sjukvar, og Marskos, hon tykte hjertelige syndedøymon. Lukas, han tog imot tøymon og tala i vitt deg, og grødde teg som tørva i halsebød. Men så leser vi, lukka lesa i vers i Matteus evangelium kapitel 14 og vers 15, som vi taler om det her til stendes håløys, men ta i kvölde var komme, fåre lærersvennerne til hansara, og satt hun, steg her øye, og til sankar, lett folk ikke fære av steg, så det kan fære i bygdene, og kjøpe seg mat. Men Jesus sier vittar her, at djeve tidtøymon at eta, og dette så ikke ut fra Johannes evangelium, han sier han vid Filip, djeve tidtøymon at eta. Ta Jesus spyr den her spurningen, spyr Filip den her spurningen, hver skulle vi kjøpe brei, så hest kunne få eta, så det ikke han ikke visste det. Og Jesus spyr omgang til en spurning som han ikke var i Sverige på, men det alltid fyrir at lære ånder ut fra det som han spyr. Og så leser vi i vers 6 at hetta sier Jesus vid Filip fyrir jeg røyna han, så han visste selv hva han får gjøre. Han fra røyna Filip. Han ville høyre fra Filip hvordan større trykk han heie. Og ta retta svære til Filip på hentas spurningen til heie være. Jesus, hva spørs du med at her? Du kanst alt. Jeg har sett hvordan jeg underversk som du gjørst. Jeg tykker at du øysene kanst gjøre ødelen her som falt ikke noen mæt. Dette kunne vi huske at Filip svære, men det var altså ikke hans svær, hentet det inn, og hadde vi vært nekka bedre, kunne vi si, hvis vi var her. Vi skulle se om det minnes til at her, at det her som Jesus sier her, og så hendingene her, det er å dømer om det som Jesus gjør det, som langt har nevnt. Men så sier han det her, eller så stender det her, Johannes, at
han visste självor vad han för att göra. Alltså Jesus visste självor vad Jesus för att göra. Det var ekvart logiskt, men Jesus hei alltid og hever framvis alltid øyne atlan vi ötlun, og til hei han øysene hentet degen, og til hever han øysene vi øynen og kvarjon av okkon, øysene til han røyner trygg for okkara, så hever han temarhalt av ötlun, og øysene til han av møveljo støvenen, eller situasjonen som kunne være og i løyvi okkara. Og han røyner trygg for okkara. Gosse sværa vi den attor, tryggva vid og på henta han allmåtto var god, og kvila vid tja honom, og letja vid okkon i hansra armar og hansra faun, ta i røyntina komo. Filip stod ikkje røyntina, hentan det han byrja a rokne ut, og bruka sånn egna rokne hot. Ta i han sier i vers 6, Filip sværa i honom, brei 200 dinarar ikkje no mykje til torra, så kvør kan få en lyde sintur. 200 dinarar var rettelig nekker penger, men som Filip sværer honom her, tver malberingar, ikkje no mykje, et lyde sintur. Det var hoksnarhotteren tja Filip, og så løs trykk vi òsne hoksnarhotteren tja okkon mengan Vi gjerra god minne enn han og hendan det gjør det Filip til, og lyde sintur, ikkje no mykje. Han rokna av menneskans hatt, og glemte at framman fyrir honom stod ein som rokna av en helt annan hatt. Skaparen stod her, og hver var tryggvin. Markus sier så i sin evangeliet kapitel 6 og vers 38. Han nevner ikke Filip, men han sier Vittor, hvor så mange brei heva tid, færg og vite, tøyder hadde hukt etter, søddetar 5 og 2 fiskar. Så stender tja Markus, Johannes grøyer fra det på hentamaten, og tar fanner ut i middelen folk kanskje av vita, og ingen hei nekka, men så stender det i Johannes evangelium, kapitel 6, og vers 8, til 9 her, leser vers 8 og 9, at ein av lærersvein hansara, Andreas, brauer Simon Peter, sier vi han, her en smadronker som hever 5 byggbrei og 2 småar fiskar. Men hvert det til så mange? Andreas, han var brauer Simon Peter, og vi leser ikke så øyla nekv om han i evangelien, men han var en omettelig underfull person på nekv matar, eller det som vi kjenner, kan si, og særlig hettar, som han gjør her, og eisen det som han vil lese om i første kapitlet, og Johannes. Jeg leser om det her, skal ikke føre til det, men at han får vi bodjasøynen, Peter, til Jesus, og sier, vi har funnet Messias. Og her kommer han så vi en smadrønsk. Jeg heldur det omettelig vekkost. Vi Andreas, som var en sin personer, sin omsorgende fotle personer, som sa mennesker, og då det suttja at dette her er færa til Jesus vi tar imen. Og òsne at tog økene halde til at Andreas er en omettelig god firmynd, fire okkon. Og jeg husker om tikkon, jeg heldur for en lykka nevna det her, at men jeg sier at du husker om det her, så kommer tankar om det her vi at vi bøtten noen, som Jesus sier jo i sjølvor, lat dine små bøtten komme til mig. Og her kommer Andreas, vi en smadrønge som tar senter her, og som heier og lyde sinter, og som blei ometallige nekv. Og jeg husker også, bare for jeg bruker anvende det iver av alt det arbeid som vi gjørst mittelen bøtten, og i mittelen okkara, og i samkommen, og menighetene og kyrkjon, tid sundagsskola lærere som kommer sammen vid bøttenen kvann sundag og grøya dem fra Jesus. Det er et omettelig størst arbeid til gjøre, til færa til Jesus vittøymon, og det skal gjøre avvøkst. Jeg halte sjølver at det er åtta mest områden tøytningarmikla starv som innenfor den kristna høymen til å være sundagsskola lærere. Men vi sier til at høyast Andreas kom til Jesus via sånn her
drangenon, vi hesen her 5 små breien, det var øyla små brei, som de hadde til, det var ikke noe som veldig ropbrei, eller akkurat, det var bare sånn halvt små, kanskje nekka som en liten keks, 5 sluk, og så sindra fiske, 2 fiskar sindra her, til aller helst veri også man har haft, kanskje til viskjera, og en lydel matpatje som han kommer til Jesu, og Andreas hever aller helst tankvis av sjålvån, det er virkelig bort, men lät meg allugal gjøre det. Tog at Andreas sier, kvært det til så mange, sier han i hessen versen, vers 9. Men så det at Jesus, okra frelsare, og okra skapare, styr fram. Og vi leser vers 20. Jesus sier, «Læt det følge seta seg nyer. Her var nekk græs av stenen, mennene sett seg til nyer, og som 5.000 og i tale. Lærersvennerne hadde sagt til Jesus, «Læt det fære sted, læt det fære inn i bygdene og kjøpe mat.» Hugstikken til, den veldige mannfjølt, aller helst av sted mellom 15 og 25.000 mennesker, ber Jesus om å sette seg nyer i græset. Og her stod han vid en lytlund medpakka i håndene vid 5 små brei og 2 fisk. Og han sier til skipet det skulle ta sentrum omkring ørene av evangelien, det skulle skipa seg i flokkar av 100 og halvtrus, og så skulle de si det her. Og hokstykken heter veldige mannfjølden, alt prate, alt eurekve som vi mange var begynt å bli sveng, og det sender øysene i hinn evangelien at det var byrja at dæveren var færne hadla, men Jesus sier, «Læt nå fri fatla, at sete deg om nyer i græset, hitjo av meg, boi etter mer.» Salmaner og all Bibelen nevner atter og atter det, ikke minst salmaner, David nevnte flere fer etter, boia etter herranen. Nå det Herren som stender her. Læt dere ikke alltid selv finne på at det løsner for liv okkara. Læt dere si det vi Herren. Læt dere si vi han, «Tu kanst, lydig av te.» Og han ber deg å sette seg nyer. Jeg husker meg vers som stender i Mosebok kapitel 14 og vers 14. Jeg skal ikke komme inn på at jeg så, at det jo hendingen om at jeg skulle fære om Reiehav, og Reiehav ble kløft, at Herren sier det her ved Moses, Herren skal struja fyrtikon, men tid skulle være still. Og så setter jeg seg nyer her, og jeg sa flokkene. Let meg så lese fra vers 11 til 13 og Johannes 6, så tog Jesus breiene, takka jeg og bytte ut til tørra, og vi så det her, sommerløys av fiskunnen, så mykje som de vil du heva. Og tøy det var mekt, sier han vil lære svønner, saune sama bidanar og i avleipa, så ikke spilles bostor. De sauna og ta saman, og fylto 12 kurvar vid bidon av hinn og 5 byggbreinon, avlåpe fra tøymon i etihøtto. Hetta var holdt av metalit. Knapplega så bløyv brei til. Knapplega så bløyv fiskur til. Hetta var et under, god soneren som stod her hentan dagen, mæveren, jøden fra Nazaret. Han skapte. Skapanar kraften foregongt. Han skapte brei til ødlese menneskene som var her, og gav dem å eta. Han skapte fisk som ångkant her svå med. Han skapte brei som ångkant var bæka. Han gjør det da hentan dagen. Og det som vi leser i her, det at det ble nekmøyr enn det hei vært, enn det hadde bruk for det, enn det hei vært i byrjan, og æsne hva det hadde bruk for det, til å kunne savne sammen attona. Her var iverflå, og såleis det ikke gode. Her iverflå. Jeg husker meg versen stendt i Efesosbrevene kapittel 3, og vers 20, her Paulus sier det her, at honom som mentor at gjøre mer enn alt, lengt ut til og vi bia eller skilja etter kraftene som jeg kan virskar. Læt jeg kun se at dere anlitt av han. Vers 14, og i Johannes 6, ta inn og følge sa tekene og han gjør det, søtte de,
Visselig hesen profeteren koma skal og i heimen. Ja, her sier de nekka, og de kjente, de som søtte at her gosser, de kjente til Gamla testamentet, de kjente til 5. Mosebok, 18, vers 15, her god profeterar om han som koma skal, hva han sier, Herren godtøyn skal leta profet som stod oppe i mittlen tykkara, ein av brøren tøynon, han skulle tid høyra. Og de tenkte, hette han som profeterar om i Mosebok. Her profeteren. Hesen han som kommet stein 4 Moses. Og de visste om at det manna som var kommet ned av her ute i øymarsen ned av himmelen. Og nå har de opplevd her at breiet der bare vaks og vaks i hånden tørra. Her han. Så leser vi i vers 15 at da Jesus nå skilte til at da for å komme og teka han vi valgte at gjøre han til kong, ta for han nian av fjallet, høyt ansamadler. Og vi skulle tro at dette var løtan til Jesus. Nå ville de komme og gjøre han til kong, og de råkna så avgjørs vi at ta for han sjølvande av vilja, sin veldige mauren som var kommet her, og som de så øysen kunne bruka til bæg øyt og anna. Hesen profeteren og hesen kongren, og de atla å teka han vi valgte og gjøre han til kong. Men hva gjør Jesus? Han for ansamadler nian av fjallet. Helt ansamadler, stendte det. Og vi kunne huske oss det at Jesus, det som han i bruk for, til løtene til å være ansamadler, vi feirer sønnen. At taler vi han, og det stender øsene, vi leser om det til dømes til Marskos, at han får nian at bia. Og han bia til feirer sønnen, feirer. Ikke kommet til å blåse en slukker konkur som de vil hava. Kommet at dodja fyrir teg, og tog med mun ikke kommet enn. Han taler vi færsøen, aller helst, og tog med vis. Da leser vi forresten om atter og atter, flere fyrna i evangelien, at Jesus for nian av fjallet av bia, og angstene sendte at han var her alle nottene, og taler vi færsøen. Så leser vi i vers 16, jeg halte at jeg for å lese fra vers 16 til 21, og nå det hentingen om at han gonger av vattnen. Jeg leste bare alt i øynene. Ta i kveld var kommet, for å lære svenner hans her om han etter vattnen, og tar for i båt, og holdt iver om vattnet til Kapernaum. Mist var langt og våre, og Jesus var enn ikke kommet til tørra. Auslagt var av vattnen, til vinteren var nekvor. Ta i tar no hukt og ta i tar no høtt og rau også 25 eller 30 stadier, så tar Jesus genka av vattnen og narskas båten og tar rattost. Men han sier vittar, til øttest ikkje. Tar vil du ta tekan inn i båten, og alt fyrir øtt kom båten til lands, her som tar stemt og vi møter. Hette en avmetelig underfull søva, og eisne hentan søvan vil endregiven i en tveimun av evangelien, middel anna i Marskos evangeliet kapittel 6, og jeg har menga lyst av søvana ut fra Marskos, og har avmetelig glæver fire det som jeg har lyst her. Det ikke tror jeg at jeg ikke glæver for dette her, men tar sida det på imenska matar, og Marskos gjør mer på seg ur søvane, hentingene, som får fram. Jeg halte at jeg fyrir at venter meg lydsintur til Marskos, og jeg som fører Marskos 6, og nevner syndrom til som han sier om hese hentingene. Og vi leser det sender i vers 5 og 4 i Marskos 6, at vi det samme nødt til han og lærersvenner er færre i baten, og færre undan over til Betsaida, men han sjølver lett følge færre av sted. Vi sier ikke til at tar våre lytner, tar gjør det til som tar våre sanne lærersvenner, tar fåre sted, og tar fåre ut av havet, og tar skilt og kanskje ikke hva det var. Jesus gjør det, han får på fjallet, og tar skulle ut av det her myrska havet. Så leser vi det her som jeg nevnte i Jan i vers 6-4 i Marskos 6. Ta han var skiltstor fra Taimon, ta for han nian av fjallet
at bia. Hetta kan minna okkum at her, at Jesus som okkara frelsari, han færen av sted opp til himmels, han skilstur fra, vi leser jo til dømes i Apostelsøn i 8, at han stod her av fjallen, og han skiltes fra dem, og han fær opp til himmels. Hetta minner oss om til, han skiltes fra dem, og hver fær han til? Han fær nian av fjallet av bia. Til å lese av oss om skriftene, at Jesus, han lever alltid av bia fyri okkom, her som han i det. Så leser vi vers 24, ta så kvöldet var kommet, var bateren mitt av vattnen, og han ønsamadder av landet. Vi husker om det her, til som eisen høyre det. Hver vi og i liv i okkara? Vi midt ute av vattnen? Og det kvöld? Det mist rundt om okkon? Og vi midt av vattnen? Og det kanskje som det stender i vers 48 her i Markus 6? Han sa nu, at Tøymon Jacks idla vinna, tog det høyde andre år. Om 4 nottarvøk kom han ta tiltøyra, gengande av vattnen, og han atle affære omtøy, stender her. Ja, tøyr høyde andre år, det var 4 nottarvøka, det var allar myrskast av nottene, og andre år vær. Kjenner vi nekran til høyde i liv i okkara, at det kan være andre år, det kan være møtgångt, og det kan være myrst, så myrst som den på nekra måte kan. Lært meg sia i det til tøyen, at det som stender i hesen versen, det såleis som Jesus øysene i det. Han sa nu at Tøymon Jekst idla. Hatt Jesus, og såleis han øysene det. Han ser alle mennesker, han ser nere hjørna, og han kjenner til og med. Og versen 24, men ta tar sjå, han genga av vattnen, hildet det over spøkelse, og tar skjøret i røp. Vers halvtrus, altså vi i Markus 6. Tøy tar sjå han, og atle rattost, men han tala i alt for i 8, Vittor, og sier, vi i hukrester, det i øttest ikkje. Han ikkje bare sa der, men han kom til tørra, og han tala i Vittor. Han sa der, han kom, og hetta tria, han tala i Vittor. Og hva var det han sier? Hva sier han Vittor i hesen føren? Sier han Vittor, hva feiler det kun? Hvor det så ratter? Hvor vil jeg ikke trykke at det han som Nei. Han bebreider dem ikke, han sier bare Vittor, vi i hukrester, det i øttest ikke. Så leser vi det i Markus 6. Vers 1, at så kom han inn i baten til tørra, og vinteren mekai, og tør var størlige offerner, høyt og metalige. Johannes sier det på hendamaten at han kom alt 4-8. Eller alt 4-8 kom bateren til hans. Det sender i Johannes til 21. versen her i satte kapitlet. Alt 4-8 kom bateren til hans. Og det var øyne et under. Det var jo midt ut i vatten og senda, og da han sa der, og kom til tørra, og alt 4-8, som i øyne nå, det var øyne et under som han gjørte, at han merka i vinteren, så bøyna vi inn, var der et landet. Jesus omettelig underfotler. Men jeg skal lese 8 vers 3 i Markus 6. Her det stender, det står i vers 1, at det var ekkert større offerner, helt omettelige. Og så stender i vers 2, tøyder hadde ikke finnet skil av tøy som hentet i breien, når hjertet tørre værharst. Det så spurningeren som kan være til tøyen og møyen. Hvordan det vi våre vi hjertet møyen og hjertet tøyen? Det harst, eller kunne vi glede oss iver etter at Jesus han som han at han kan gjøre underversk, og eisne underversk i okkara livet. Det største underversket som Jesus vil gjøre fyrir okkom, og eisne fyrir til som lortar, det å frelsa til fra evion deia og døme, og det ønsker han å gjøre i det. Så jeg vil be deg om å komme til Jesus og takke med honom som til personlige frelsere, og trykke av hentan som kan gjøre alt dette her fyrir okkom. Hette det største som at han døy for okkom, og han gav sitt liv for okkom. Og det var det som han kom til. Han gjør det mange andre ting, nek underfullt, men det som han var kommet til,
det var affär. Han var inte kommit till att bliva en konkur som kunde vara torra konkur och skulle göra det att till dömes i hesen fören så tar man att romare inte kanske skulle fettla, men att dodja ute av en krosse. Så man har en signa till och vi skulle be sammen. Gå färger, vi tackar dig för åretøyt. Takk for at du sånn underfotler frelsere, og at vi kunne komme til tøyen så som vi det og gjør oss nøye til at trykve at det trykve at du erst og at du kanst. Lett akkurat lov og tøyner hentur, og ikke kvile til her. Og det nekker som høyre det, som ikke kjenner til som sin frelsere, så be om at en slik om å komme til tøyen, og om å kjenne høyta Jesus at du erst den øyneste sanne god og øyneste sanne frelseren, og at vi har trykket til, så vi til gåen hånden, og vi kunne lyde av til og kvile ut her, og så en dag komme hjem til tøyen, og være tjatt her i alle æver. Vi prøver å takke deg for dette, og lett dere tøyner hentur, land og folk, og hver øynstekken som har hørt det, i Jesu navn. Amen. Så husker jeg om jeg synes en sang etter det, og i det halte jeg fra synes en sang som blir så løs. Jeg strønner fram til landet her, som i trunne har seg, og i bøn halte fram ved skund, god litt meg opp av hakre grunn. Skal du synes jeg hente sangen. Jeg strønner fram til landet her, som i trunne have seg, og i bønne halte fram vid skål, god litt med oppa hakre grunn, god litt med opp og lært med nå, et land som og i trunne sa, tu litt med hakre kvarja stund, god sitt min fød av hakre grunn. Mer honar oi at byggva her, som i vi plavar raslas lær, to mengur her, fekk trykkan blod, møy bøn møyt maler hakre grunn. Møyt innskje a sikra hold, så hjärsta oi skal vera døy, mot malta at halda full, vi tei som nått og hakre grunn, god litt med opp og læt med nå, et land som utrunne sa, tu litt med hakre kvarja stund, god sitt mun fød av hakre grunn. Ja, vinna alt, du vinnas kan, oi svitja en struje brann, og halda til sørste stund, og koma opp av hakst og grunn, god litt med opp og lært med nå, et land som utrunne sa, tu litt
Sitt med hakre kvarja stund, God sitt mun fauda hakre grunn.